Morfar! Oh, her er det kult! Men her er noen regler. Dere kan gjøre akkurat hva dere vil, men dere skal... Men vi skal holde oss i hagen, for man kan gå seg vill i storskogen. Nemlig. Jonathan, jeg får ikke opp døren. Hyggelig. Da må du bli der ute. Jonathan! Sofie? Hvem er du? Jeg heter Jonathan. Jeg leter etter søsteren min. Skynd deg hjem. Storskogen er ikke noe sted for barn. Sofie! Sofie!